Und ich sage es dir auch nochmal gerade, wir sind gerade, mach's gut. Oh,
spela Time of the Year om två månader tar han i rock'n'roll Boxen A. Da skal vi tilbake til Folkesund, og det junior, og vi ser at han trekker med, han overlatt stolen sin til hoveddommer Tom Skamo. Og da så betyr det at han kanskje må kanskje gå og satte seg på skaterplassen.